Hej, jeg heter Bjarne Nilsen, og jeg tror ikke jeg er sterkeste med her før. Men når du slår det, så får jeg deadlifta 300 kilo. 300 kilo til en eggvekt. Det sikkert alt som du får klare. Men hei, til er her, og bedre mållegger for det. Du kan søke nå Fróðskaparsetur Føroya til dømes. Du er nekt hatt der på familiekjenning. Og alt vet at havnen er nekv penere enn Øresund. Så er det den aller viktigaste grunden. Sitt og easy! Jo, det du søkt inn her.